Hello everyone and welcome to my new video. This will be a bit different because This will be på norsk. Så hvis du har tenkt å kjøpe deg en drone, så kan det være en del ting det er lurt å tenke på. Først og fremst er det lurt å tenke på hva du skal bruke droner til. Det er forskjellige typer droner til forskjellige formål. I mitt tilfelle så har jeg det stort sett for å ta videoer og bilder, og da holder jeg med en vanlig minidrone. Skal man drive med racing eller FPV, så kan det være en helt annen type drone man må ha. Driver man med søk og redning, så bør man ha en drone som har varmesøkende kamera, eller termisk kamera som det heter. Jeg kommer til å ta utgangspunkt i minidroner for foto og video. Det er det jeg har kjennskap til, og det er det jeg kan lære bort videre. Skal man drive med foto og video, så holder jeg med en drone på under 250 gram. Det er mange fordeler med det, men det største fordelen er at du slipper unna en del regler som trer inn hvis du passerer 250 gram. Det er også verdt å merke seg at for eksempel en Mini 3 Pro, er veldig lett å ta med seg. Den er veldig kompakt når den bretter seg sammen, og du får den med deg stort sett overalt. Du kan til og med pakke den i lomma hvis du har store lommer. I tillegg er det verdt å tenke litt på prisen. Skal man ha en liten drone som takler foto og video, så gjør de fleste det, og du kommer unna med en langt billigere pris enn hvis du for eksempel skal ha med termisk kamera. Du finner veldig billige droner også, som gjerne er kategorisert som leketøy og har CE-merking. Det man skal tenke på da er at de er billige av en grunn. De er ikke like stødige, for de bruker ikke samme systemene til å holde seg i ro i lufta, og plutselig kan det være at det blir slengt inn i et tre eller noe sånt. Det er 16 års aldersgrense for å være dronepilot i Norge. Du kan også være yngre enn det, men da må du ha med noen som er over 16 ved siden av deg. Skal du fly en drone over 250 gram eller har kamera på, så må begge, altså den under 16 og den over 16 år, ha registrert seg som pilot på flydrone.no. Unntaket der er hvis man har CE-merket leketøy. Det finnes i dag ganske mange plasser hvor du kan kjøpe deg drone. Det mest vanlige er kanskje å kjøpe på nett. Selv om de leverer ganske kjapt, så vil det alltid være litt ventetid før du får droner i posten. Da kan det være en del andre ting du kan tenke på i mellomtida. Blant annet er det over 250 gram eller er kamera på drone, så må du også tegne minst ansvarsforsikring. Er drona over 250 gram, så må du også ta et A1, A3-kurs. Det gjøres enkelt på nett. Det tar ca. en time, og du kan gjøre det på flydrone.no. Der er det en teoridel først, og så må man ta en eksamen til slutt. Alt det der er helt gratis, og det er verdt å gjøre det, for du får veldig mye informasjon om hvordan ting fungerer, og du får en grei innføring innenfor det med drone. I tillegg så er du nødt til å registrere deg som dronepilot og eller droneoperatør. Igjen er unntaket hvis at dronen er merket CE og registrert som et leketøy. Hvis du er privatperson, så må du også registrere deg som en droneoperatør i tillegg til dronepilot. Forskjellen på operatør og pilot er at det er operatøren som eier og har ansvaret for droner, mens en pilot er den som fysisk styrer droner. For å være droneoperatør så er det 18-årsgrense i Norge. Når du har registrert deg som droneoperatør, så får du et operatørnummer. Det operatørnummeret skal merkes synlig på droner mens dronen er på bakken. Det vil si enten på sidene eller oppå selve dronen. For min del så har jeg laget en QR-kode som inneholder det operatør-ID-en, pluss at jeg i tillegg har lagt inn navnet mitt og telefonnummeret mitt, i tilfelle jeg skulle miste dronen, eller få en såkalt flyaway. Og så kommer dagen da, hvor dronen kommer i postkassen. Da er den stort sett klar til å lades opp og ut og flyge, men det kan være en del ting som det er lurt å kjøpe i tillegg. Det følger med en kontroller som regel. I noen tilfeller, og i mitt tilfelle, så var det også med ekstra propellblad. Og et lite skrujern for å bytte de propellbladene. Erfaringsmessig så er det lille skrujernet veldig lite og veldig dårlig i forhold til de skruene som propellene er festet på. Derfor vil jeg anbefale, hvis du har Mini 3 Pro, kjøp et skrujern med størrelse PH, altså Philips-hode, 0. Det gjør det mye enklere å få opp skruer, og jeg fikk til og med opp en skrue som jeg sleit med å få opp med det medfølgende skrujernet i dronepakken. I tillegg, hvis du driver med foto og video, så må du ha et minnekort. Minst ett, men det kan være lurt med 2. Grunnen til at 2 er å anbefale, er for at du har ett minnekort i drona og ett minnekort i kontrolleren. Det i drona er det som lagrer video og fotoer som du tar når du er ute og flyger. Det i kontrolleren brukes ofte hvis at du skal ta skjermopptak av kontrolleren, eller hvis du skal ha lydopptak på drona.
Droner har ikke en egen mikrofon innebygd i seg. Det er for at det kommer til å være veldig mye bråk fra propellene, som for eksempel det her. Derfor, hvis du skal ta videoer og vil gjerne ha med lyd, så anbefaler jeg å kjøpe en ekstern mikrofon som du mikser sammen med bildene i etterkant. I tillegg så vil jeg anbefale at du har en refleksvest som er tydelig merket med dronepilot. Det kan være veldig greit å ha, fordi en del folk kan bli veldig skeptiske hvis det plutselig kommer en drone over dem, og de ikke vet hva som foregår. Da er det veldig tydelig når man har en refleksvest at det er noen i nærheten som passer på den dronen. Da er det også enklere å spørre hvis det er noe de lurer på, eller hvis det er noe de synes er ekkelt. Sånn som nå, så måtte jeg nettopp bytte batteri i dronen. Batteritida varer i ca. 34 minutter på et fulladet normalt batteri. Man kan også få tak i batteri som har lengre flytid, men da havner man fort over 250 gram i minidrone. Da slår det inn andre regler igjen, som for eksempel forskjellig kursing og avstand fra folk og så videre. I dag er ikke så veldig skarp sol i det jeg gjør opptaket her i hvert fall, men hadde det vært det, så hadde jeg nok også ville brukt et ND-filter. Man kan si at et ND-filter fungerer som en solbrille til droner. Det er mye mer behagelig for droner å se det, og det blir veldig fin, jevn filming av det. I motsatt fall, hvis det er vinter og veldig kaldt, så kan det være greit å ha noen handsker som også har touchfingre, sånn at du kan betjene kontrolleren. Det siste punktet mitt når det gjelder ekstrautstyr, det er en god powerbank. Strømmen trekkes både fra batteriene i droner og også kontrolleren, og eventuelt ekstrautstyr man har, og kanskje har man telefon hvor man sjekker flyforholdene før man drar ut. Alt det der kan være greit å ha tilgang til lader til. For min del så kjøpte jeg en powerbank som var kraftig nok til å hurtiglade alle de tingene der. Dette var det jeg hadde fra første videoen i en serie jeg kommer til å lage. Hvis du likte det her, så er det bare å trykke liker, eller kommentere noe jeg mangler, eller korrigere meg, eller spørre om ting. Så skal jeg gjerne svare på det du lurer på. Og så har jeg et spørsmål til deg. Har du funnet et behov for dronepilot ennå? Vi snakkes!